Det bra. Tusen hjertelig takk for oss. Det var en ære.
Skal vi ta en til? Tror jeg klarer å synge en til, men... Vi prøver. Ok, da. Hva vil dere høre, da? Det var et ønske om en Kansas-låt her. Ja, men... men dere må være med å synge, for jeg har nesten ikke stemme I dag, så... Terje, du får ta oss og synge den høyeste tonen av. Og så får dere gjøre det, ok? Og jeg skal ta en låt som dere har hørt, sikkert. Den heter for Carry On My Wayward Son. Ok, litt rocka låter slutt.